I dag, lørdag 25. Mars 2023. I Nord-Europa dukker solen opp ikke før klokken 9. Jeg har en idé om å lage vegetariske dumplings akkurat nå. Jeg forteller oppskriften på kaken, og jeg samler oppskriften på denne Tuniel podcast-kanalen. Når jeg lager kaken, fokuserer mine to hender og øynene på bakingen, men jeg har fortsatt ører å høre, disse oppskriftene. Så jeg la lyden inn i replay-formatet. Fordi både hendene og øynene mine er fokusert på bakematerialene. Hvordan lage vegetariske dumplings med deilige og attraktive smaker, vil gi deg og familien din en full frokost eller en matbit i løpet av fastedagene i måneden. Ingrediensene og fremgangsmåten for å lage vegetariske dumplings er ekstremt enkle, du kan lage dem selv hjemme med følgende instruksjoner. Vegetariske dumplings har mange forskjellige typer, uten fyll, også kjent som mantau, en kake laget utelukkende av mel, servert med bønnegrøt, eller sojamelk. Kaketypen med fyllet er ganske variert, avhengig av smaken, og preferansene til spiserne bestemmer ingrediensene som utgjør fyllet. I denne artikkelen vil vi lage vegetariske dumplings fylt med sopp, ekstremt attraktive, velduftende og deilige. Vegetariske dumplings er en kake som er elsket av mange mennesker. Kake brukes ikke bare på faste dager, men også på ukedager, på grunn av dens iboende deilige smak. Fargen på kaken er enkel, elfenbenshvit, og størrelsen er akkurat passe for hånden å holde. Hvordan lage vegetariske dumplings er ikke komplisert, men du må følge noen få trinn for å få kaken til å blomstre vakkert, jevnt og uten ubehagelig lukt. La oss lage asiatiske kaker, eller europeiske kaker og følg oppskriften nedenfor, for å få deilige partier med kaker. Innholdsfortegnelse. Forbered materialer. Slik lager du vegetariske dumplings. Råvarebehandling. Lag et dumplingskall. Lag vegetariske dumplings. Inn i kaken. Damp kaken og gjør ferdig det ferdige produktet. Krav til ferdig produkt. Hemmeligheten til å lage deilige vegetariske dumplings skjer hele tiden. Forbered materialer. 150 gram shiitakesopp. 150 gram abalongesopp. 2 stykker ung tofu. 150 gram revet taro. 400 gram universalmel. 15 gram gjær. 40 gram sukker. 320 milliliter filtrert vann. Matolje, salt, mononatriumglutat. Sukker, kvernet pepper, rødløk. Slik lager du vegetariske dumplings. Prosessmaterialer. Varm filtrert vann, ca. 38-40 grader Celsius. Tilsett sukker, rør og tilsett deretter gjær. La stå i ca. 10 minutter. For at jern skal virke vil du se at vannet er litt boblende, jern er fortsatt god og kan brukes. Lage dumplingskallet. Sikt melet, hell i gjærvannet, rør sakte til melet er glatt, uten klumper. Dryss mel på en ren overflate, legg deigen på eltforhånd i ca. 20-30 minutter for å jevne. Pensle matolje på en ren bolle, legg deigen i midten, dekk til med plastfilm. La stå i 70-90 minutter til deigen hever. Når den har vært inkubert i 45 minutter, tar du ut deigen, elter den en gang og legger den inn igjen. Fortsett å heve deigen, til deigen har doblet størrelsen, sammenlignet med originalstørrelsen. Elt deigen igjen, og form den til en lang rund stang. Bruk en kniv til å skjære deigen i biter, rull dem sammen og kjevle dem ut for å forberede fyllet. Lage vegetariske dumplings. Mens deigen ruger, klargjør du fyllet. Vask sopp, kutt i små biter, klem tørr. Tofu drenert, purert, hakket taro. Rødløk vaskes og hakkes også. Bland sopp, tofu, taro, rødløk med et tes MSG, litt salt, malt pepper, sukker og et tes matolje. La krydderet trekke jevnt inn. Inn i kaken. Del fyllet i små porsjoner og rull dem til kuler.
Ta deretter ut den tilberedte paibunnsteinen, legg fyllet i midten av hvert deigstykke, og pakk det så smart inn, slik at skorpen pakker inn fyllet. Damp kaken, og gjør ferdig det ferdige produktet. Legg kaken i en kurv, damp den i 20-30 minutter, så kaken stekt. Ta kaken ut av kurven og nyt mens den fortsatt varm. Krav til ferdig produkt. Et parti deilige vegetariske dumplings vil ha en myk, hvit skorpe med et rikt, varmt fyll. Denne kaken en flott frokost eller snack, som gir mer energi, slik at du fortsetter å studere og jobbe hver dag. Hemmeligheten til å lage deilige vegetariske dumplings skjer. Oppskriften på å lage vegetariske dumplings allerede tilgjengelig, men for å lage en mengde deilige og ordentlige kaker, må du ha noen flere hemmeligheter. Slik lager du deg. Normalt inkubasjonstiden for deigen fra 1-2 timer. Hvis du ikke ser bakepulver, kan det hende du har glemt å tilsette gjær, eller eltet deigen ujevnt, eller vannet ikke varmt nok til at jern virker. Inkuber setter på et kjølig sted, vekk fra sollys. Slik lager du deilig melbolleskorpe. Velg en god deig, la den hvile i passe tid, og ikke damp den for raskt eller for lenge. Hvis den damps for raskt, blir kaken matt, og hvis den damps for lenge, blir kaken grøtaktig. Trikset for å lage hvite dumplings å tilsette litt eddik i det dampende vannet. Slik lagrer du dumplings. Sett kaken i kjøleskapet for å holde seg i ca. en uke. Hvis den settes i fryseren, kan kaken holde seg i opptil 2 uker. Bør jeg bruke mel når jeg lager dumplings? Hundmelet har som oppgave å hjelpe deigen til å gjære jevnt og raskere, men du må justere riktig mengde mel, for hvis du tilsetter for mye, vil det gjøre deigen sur. Hvordan lage deilige vegetariske dumplings enkelt, ikke sant? Nyt den myke, svampete skorpen, duft denne fyllet og soppsmaken. Lykke til! For mer detaljert informasjon om hvordan du lager asiatiske kaker, eller europeiske kaker, vennligst legg igjen informasjonen din i «Registrer»-knappen nedenfor, for gratis konsultasjonsstøtte. Takk for at du lyttet og følger denne McDonald's-podcast. Ser frem til de neste videoene. Med vennlig hilsen. McDonald's Podcast. 25. mars 2023.